Streamer du? Ja. Helt riktig. Ja, nå fikk jeg nett. Det står venn på Ønnan Våge. Vet du. Sånn. Hei, skriver jeg. Vi syns det nå. Hæ? Vi syns det nå, hva jeg gjør. Er det som venter på Ønnan Våge? Det vises nå. Hei, Drik. Hei, Severin. Det vises nå. Jeg må mute deg. Hvorfor det? Nei. Ta bare lyden opp telefonen. Ingen dro. Du må mute meg. Nei. Ja, men det er god. Ja, men det er jo ikke helt direkte da på streamen. Du må bare skru av lyden på streamen. Så når jeg sier nå, så kan man kanskje nå på streamen. Er de lei på streamen, da? Ja, de er jo på alle. Skolen og tryg. Jeg tror det er Benny i greiene. Her leisen det, Jan Berntsen. Er Vebjørn på streamen? Yes. Joink. Har du shotgun? Ja, vi trenger ikke. Andre jo. Ja, men, jeg har shotgun, men har du? Ja, jeg har. Ok, deilig. Jeg har ok. Hva er det folk som er med her? Så sier det senere, baby. Hei, det er 50 skiljer. Passiv, sånn. Jeg hittar 42. Jeg hittar 42 edge. Det var rett, da. Jeg har sånn 230 hjert. Liksom. Eller du kan få SMG, jeg suger med SMG. Nei, jeg ser ikke SMG. Har du ammo til sånn der... Nå spiller man normalt, altså. Jeg trenger selv. Hva skjedde med han andre? Du! Ah, du tok han, ja. Ja, styrer hun. Å, Henken. Yes. Ta blå som gen. Nei, jeg fikk suge meg som gen. Skjeve, Vian. Har du sniper? Ta selv. Hva til da? Til den flikkpistolen.
Ja, ik kan dit drukken. Oké, det är din spörrom. Nej, det är bara en sån klan. En yrken till en klan. Så jag ska bli mot på den kanalen och sin egen klan. Ja. Eller ledare av klan. Vad klan då då? Jag tror jag vet hur det är stor pinjen jag vill. Men jag kan visa en nu. Hvis du bara inte har lite. Jag kan tacka en bandage. Så då. Oj, förra, jag tryckte fel. Så jag sätta. Vänta lite, ska jag bara göra. Så. Du går in på inställningar, så tror du går på hud, och så... Så... Det var nog inte här, tror jag. Hur ska man gå? Ja, vent litt. Ja, det den. Det den, Rik? Det... Den prater den off. Ja, nå viser det ikke ping. Så må du gå der, og så må du gå hødd, altså innpå her, og hødd. Og så må du gå på enten i rost, og ta den under. Enda, hvordan skal vi få ping? Jeg viser på streamen akkurat nå, sorry. Vent da, jeg går på innstillinger. Og så hvor går jeg etterpå deg, jeg tror jeg går sånn. Du, der står HUD, der er en plass. Hvor er det? Er det på skjermen, hjulet, det der? På den der hjulet? Bare se på streamen. Og så? Så tror jeg jeg tror på HUD. HUD? Ja, ja og så alt nederst der, så står det not debug stats. Ja, og så on? Ja. Sånn. Kan du se pinnen din nå? Hæ? Oppi hjørnet, oppi venstre hjørnet. Jeg tenkte på en, men den var jævla triste. Min ung. Men de ser jo ikke det, de ser jo bare meg. Hitt han 30. Jeg kaster klinger også. Han er rett og slett, han har stukket. Jeg sniper. Se nå, se nå, se nå, se nå, følg opp med stream. Så jeg kjenner at jeg skal pøsse. Bør du få høyre? Ikke... Hvorfor er du danser? Jeg heter 130. Mitt lut. Og det er han. Samme skal jeg gjøre det, vet du. Danser du også når han editer eller hukket han gjorde, så skyter du rett i hovedet. Oi, helsikken, jeg trykte helt feil. Hva sa du? Tri? Var ikke du på vann alene? Ja. Jeg har stukket teamet hans, vet du. Hvor mye match har du? 355. Liker du handgun? Åh, jeg ser folk! Hvor er det? East. Øvelut lake. Se marker. Helt borte der. Du, det er ikke langt.
Severin, vet, eller han där med bara pissa, piss. Han är så skit, han vet ju då nej. Didrik, det här var löjra, du tog CB-klan, vi spelade på IVS T-series och låg det på streaming, det här var kul. Eller jag hade jag såg han ner. Det måste jag väl, nej Didrik. Det här var så rättvis. Är du i Bergen? Det är det som gör det. Och så när jag hittade han där uppe. Daily, jag knockar. Jag hittade han där helt uppe. Men du... Kör det. Jag bara gömmer mig under här. Nej, så... Jag har bandager. Ja. Har du tagit dip? Nej, nej. Åh, jag har inte med Mats. Skjut i tre, Mats igen. Stor då. Gå upp med taran. Åh, jag är drit upp. Ja, jag gör det. Det andra har du nog i sniper, men jag har ingen. Jag tränger var det ek så tog han. Gör du? Is. Har du... Hila. Varför är du match? Men du kan droppa lite snabbt om du gör. Då blir det en liten match. Du trängde inte själv då? Jo, jag har ju. Jag trängde... Jag tror att jag ska röstgrann. Ja, men du får en match. Jag har 20. Jag trängde inte. Där står uppstånd. Kör för snipern, kör för snipern, jag vill ha snipern, får du ha snipern? Ja. Oj, jag fick kille. Kör för snipern. Fri kill. Kan jag in en uppe? Ja, det var fri kill. Sonja. Daily. Jag går fram uppe här, bara lutar hans. Blev jag knocka eller tog du han? Jag finns, eller jag fick kille. Kan säkert över barn. Åh, jag fick den fin headshot med sniper. Ja, jag mot den här. Jag har blå AK. Du är här uppe, du. Den har sykt high ground.
Du er heftig mut her. Gå helt ned, du går helt ned og lytt. Det ligger masse lut litt ned forbi deg. Vet du. Er det legendary pumpa? Ja da. Ja, vet du hva, jeg tror ikke jeg bruker. Jo, jeg trenger den. Jeg har en mini til deg. Han ligger nede. Ja, jeg har ikke penning hva jeg skal gjøre. For jeg trenger denne. Jeg trenger egentlig alt her. Men jeg trenger også en til ting. Jeg ligger mini nede. Kanskje time, halvtime til vi bør. Monkels har du? Fem. Fem? Aksfogel. Hogger du den rett opp? Nei. Jo, litt, ja. Skal vi ta launchpaden? Har vi på siden da, vet du. Det er jo liten, bitteliten skrim. Du fighter. Skrim og skrim. Kan jeg sitte med alt masse da? Nei, jeg stikker vekk. Det er deilig. En meg. Litt av masse. Oppi faen han er så langt. Nok en. Deilig finish. Her er vi da. Ok, jeg skal gjøre det, Webber. Du hører glede reploy. Bygger vi. Nå bygger han, ok? Han kan skyte hele dritten vekk nå. Bare bygg. Ja, men stormen. Jeg har drit mye mat, trenger du? Nei, jeg matcher alltid. Ja, nesten. Stormen! Nå er det du. Hæ? Han er ikke sånn skjøl! Blir skutt på! Jeg blir masse sitta. Han er her. Jeg knocka! Bare han er med. Du, jeg sikter ikke også straff igjen, så jeg er heftig masse. Wow, det traff jeg i den fighten der, jeg traff sykt bra. Hvorfor bruker du den der? Fordi den er bra til å få hjemme med. Bare dette her igjen. Ja, ja. Åh, deilig. Han der, pitching. Jeg synes du svarer igjen. Jeg hadde ikke han lappet igjen, jo. Hun hadde lappet igjen. Ja, nei, og jeg fikk inn i stormen, tror jeg. Ja. Ja, han ligger der oppe. Stormen kom nå. Fuck det, ja. Hvorfor han er skikt lov? Deilig, eliminate.
annen kille. Stormen, bare se på han. Det deg med tre andre. Jeg holdt kjeft. Jeg ser han, jeg ser han siste. Nei. Har du campfire? Nå! Typisk at jeg lagger nå. Åh! Ja, det er ikke min skyld at jeg lagger. Hvor er siste da? Der er han. To liv. Deilig. Åh, så deilig. At jeg vinner med to clutch der. To oppe clutch. Så deilig. Hvis jeg egentlig kaller på henne, jeg tror det er just fett der inne da. Ja, det er jo. Hører du ikke andre ord? Jeg hører meg selv, ja. Ja? Hører du ikke andre ord? Andre ord? Ja. Hva er det? Hei. Han har dårlig internett da. Tror du det er derfor? Du står at han er i lobbyen med oss. Jeg ser på streamen hans. Streamen? Ja. Hører du ikke andre ord? Hører du ikke sånn til meg? Jeg hører meg selv, ja. Ja. Han er i lobbyen. Ja, hvis du er på stream, så hadde jeg hørt at de snakket, så fuck off. Hallo? Jeg lever, jeg har det. Kjøy, Bjørn, du. Kom inn på da. Ja, er du inne på Vibjørn?
Hvor skal jeg lande da? Ja, han går fri her. Men du får akkurat samme. Får ikke tid til å stå i ro et sekund, vet du. Det er litt at jeg er sånn en idiot. Jeg skal stå og skyte på oss når jeg ikke har gjort den med en skyt. De kommer inn på VB-en. Er du snart innpå? Det 226. Hallå igjen. Hallå igjen. Bytter du på en greine? Ja, jeg vet ikke så bra da. Om du hima? Åh, jeg hadde lyst på en pickaxe. Åja. Ja, jeg har 220 poeng. Faen, feil av innstillingene mine. Hva er det sånn?
Jeg kan ikke bla bort. Vebjørn. Vebjørn. Dette er med tusen dag hjem. Jeg trenger 5 poeng, det er ikke 125. 28 til 3 du skal ta. Vebjørn. Herregud. Tipkins har fått 2 subs mellom denne. Tipkins har fått 2 subs mellom denne streamen. Skal jeg? Hva da? Oh. Hva skal du? Hallo. Hei. Andreo? Ja. Andreo, kan du høre meg? Andreo? Ja? Ja? Skal jeg trykke på slett game mode? Nei, glem det, da gikk det. Hører du meg? Du hører meg jo ikke. Ja, men du legger. Jeg legger ikke du, deg. Jeg hører deg, men du lagger. Ja, ja, vi ser når vi kommer inn hit, ser om vi kan ikke lagge. Ja. Dette tok seg tid. Hvor mange poeng har du? 226. 226. Hvor blir han? Oi. Kim Liva? Du? Ja, det er jo. Hvordan hører jeg deg? Du, skal vi trykke på slett game mode? Jeg har Liva. Jeg gir noe i hvert fall til party med deg. Men du, trykk på slett game mode. Trykk på slett game mode. Hva da skjedde med han?
kan ju fan och spänna mig. Ja. Ja, hallå, kan du höra mig? Ja. Men då får ju spänn på Emilia. Kallå då? Nej. Du har mottagit invitation från Jan Bärs. Du måste ju boka andra. Du måste boka damer. Du var inte med i blocket, liksom, friend. Fy, vad är det där nu? Hur ska vi på det här tillbaka din vajta en gång då? Hur ska ni göra det? Jag vet inte, jag har varit där med 40 år. Jäklar, vad tar han oss? Nej, då är han ju. Vad kommer du känna i?
vet inte fan. Öppnat telefon. Det är inte. Ja, jag spelar bara solo. Ja. Jo, jag kände att komma in i den med dig. Vet du vanlig du då, Pablo? Jag tror jag är din. Du, nu är det han. Det är han. Det är han.